Hei sann folkens, og velkommen tilbake igjen til Galactic Science. Siden sist gang så har jeg gjort litt ting her. Jeg, for det første, grov en liten tunnel her, rett og slett bare for å få litt moonrock. Jeg fikk også litt moondirt, og så hadde jeg litt moonturf liggende. Så alt det har jeg kjørt igjennom siven her. Dette her er da resultatet av det vi fikk. Så vi har fått en del, men vi har ikke fått alt. Det vi mangler, skal vi se, her mangler vi ice, så det må vi få tak i på moon dirt. Nei, moon rock mener jeg. Turf, så mangler vi ancient spore. Og på dirt så er det potato, carrot og cactus seed. Så det er ting vi må få tak i. For å få til de questene i hvert fall. Det jeg tror jeg har. Jeg må ha noe mer charcoal, ja. Det skal vi vel få til. Har ikke vi noe bone meal? Vi fikk jo masse bone meal her. Skal vi ta la en tredje vekse her, så skal denne her få lov til å kjøre på. Vi kan jo faktisk ta... Oi, vi trenger bare fem. Vi har her, så ja. Yeah. Da skal vi få laga til det. Hvor har jeg... Jeg har ikke... jeg har ikke laga til... Må jo vi ha... Har vi nok til det her? Nope. Goddammit. Det er to, så da får vi en til. Så da mangler vi litt. Greit. Vi skal ta og... putte det inn sånn. Full meteor. Meteoren kan du faktisk gjøre om til... Jeg tror det er det du kan gjøre med han. Du kan lage broken copper ore. Åh, du kan det, ja. I did not know that. Eller du kan få 12 broken iron ore. Så vi skal ta oss og bare legge den i kista vi enn så lenge. For at vi vet hva vi trenger. Jeg har jo også disse her copper chests. Jeg lurer på om jeg bare skal sette deg her. Nå hadde jeg egentlig tenkt å sette den der, men handen min glapp litt. Men det er greit. Ja, så her jobber jo det egentlig på å ta så bone meal litt til vi. Oi. Se om det blir noe. Der kom det et tred. En til, sånn. Så prøver vi oss på det. Men det jeg må ta og gjøre da, det er rett og slett å mine mer. Ja, hva er det vi trenger for å få stein? Og vi har jo 6 her også. Nice! Da kan vi faktisk lage til. Good. Good, good, good. Jeg vet faktisk ikke om vi kan lage sånn slab furnace. I denne modpacken. Men denne her tror jeg at jeg henger under taket der. Retten og sletten. Så skal vi ha en... Vi skal hive igjen sånn enn vi. For vi har jo laget masse stone picks her. Skal vi se, hva var det jeg tenkte? Litt mer bone meal. Rett og slett for å få i gang litt mer tred. Vi trenger alltid det. Come on. Grow, goddammit. Ja, nå skal han få lov til å styre seg med det her i hvert fall. Satser på han har øks som er nok. Yes, det ser sånn ut. Greit. Vi bare putter i alle disse vi. Så skal vi egentlig få de 10 charcoals som vi trenger her. Da får vi velge... Vi får en reward bag, så vi får velge enten en Sterling engine eller en coal generator. Coal generatoren vet jeg at der må vi kunne ha coal. Men den produserer mer enn hva en Sterling engine gjør. En Sterling engine, så kan du putte alt som brenner egentlig. Så du kan putte coal, du kan putte wood, you name it, i den. Så, decisions, decisions. Litt usikker på hva jeg skal velge. Kanskje jeg bare skal ta en...
tror jeg tar en Stirling Engine. Jeg prøver meg på det. Så da har vi den. Bang. Stirling. Claim reward. Skal vi se hva vi får i rewardbaggen nå. Enderhead. Greit. Hva er det vi kan lage med en Enderhead da? Vi kan faktisk lage litt. Soulbinder. Ender.io. Powered spawner. Nice. Og en slice and splice. Slice his head and splice in all sorts of use. Ok. Vi har mer. Vi kan lage flask of withering. Ok. Kan fermenta den. Vi kan bruke den i forhold til enchantment. Looting. Det er slice and splice ting. Ja, så vi har litt vi kan bruke. Men vi tar og henger det her vi igjen så lenge. Skal vi se, har vi fått kaktus? Vi har fått sugarcane. Ok, for det er lur på. Nei, vi har ikke vatten. No water found yet. Så det jeg egentlig må gjøre da. Jeg må bare komme meg ut her. Jeg også får... Kanskje jeg ikke skal gå ut her nå. Ser ut som. Så da spørs det om jeg bare skal... Skal vi ta oss og klippe litt mer og slå litt mer, skal vi mener jeg. Skal vi se, her skal vi ha oak leaves. Det skal vi nå kunne klare å få til. Vi kan ta oss og ta disse her... De åtte der. Jeg vet hva vi tar, og så bare tar disse her og lager deg om også. Så har vi masse iron plutselig. Før, i den modpacken her, så er det litt mer der. Så har vi X-Nilo. Yay! Så da skal vi ta og legge dette ned. Frem med hammeren. Kick it! Smash it! Slå det flatt, så da får vi crushed iron ore, som igjen blir iron ore sand, så da fikk vi en ekstra der. Begynte med 11, har 12 nå, pluss at vi faktisk har 3 crushed iron ore, så det er jo veldig bra. Og så skal vi, da er vi oppe i 14, det var dust, så det går ikke an å knuse ned noe mer. Så den er grei. Det jeg tenker også, det er at dette her kan få lov til å være den ore plassen vår, skal jeg til å si. Sånn, så skal vi ta og smelte det. Nå skal vi ha nok til å få laget til litt mer. Skal vi se, vi skal ha litt mer bone meal. Hei. Sånn. Vi har to her, så skal jeg lage til denne Acquiring Hardware, yay! Så skal jeg lage til... Åh, jeg ser jeg har glemt å satt på... Skal vi se hvordan blir dette her nå da, hvis jeg gjør det nå. Video settings... Er vi der fortsatt? Tror det. Ja, jeg tror det ble litt bedre for dere også. Beklager det. Det er ikke alltid det er like lett å huske på alle ting. Der har vi den. Så skal vi ta og bare ta alle livsa av her. Så godt vi kan i hvert fall. Se hvor mye vi får. Jeg tror ikke det blir nok. Vi har 34 nå. 36. Skal vi se. Der ja. Shares. No, don't do it! Problemet er at maskinen også fjerner noe, ikke sant? Nei, nå skal vi ha nok. Nå skal vi ha 64 her. Hopefully. Oh yeah! Så da får vi en... Ja, vi får melon. Vi får 5 melon slices.
Så det er jo ikke noe å skryte av, sånn sett. Ok. Block of coal. Det skal vi kunne lage til. Så den skal vi faktisk lage til. Block of coal. Bornmeal. Jeg tar den. Hva er i rewardbaggen? Limestone, 128 stykk. Ok. Hva vi kan gjøre med deg da? Egentlig ingenting, det er bare dekorasjon. Ok. Greit. Sånn. Så skal vi ta og se. Hva mer kan vi gjøre da? Her er det masse som åpner seg. Unfired Crucible, det vet jeg hva jeg lager. Det vet jeg. Vi må ha clay. Vi må ha 7 clay. To be exact. Så skal vi gjøre sånn. Nei! Jeg må ha bone meal også. Selvfølgelig. Sånn, for vi skal lage porcelain clay. Da kan jeg lage en Unfired Crucible. Så har vi alle åren vår, så skal vi ta og fyre den opp der vi. Åja, vi trengte bare en... Åja, vi trengte Unfired Crucible, ok. Sugarcane, vi har Sugarcane Seed, så jeg tar en reward bag. Empty canister. Og da må vi sjekke reward bagen selvfølgelig. Der fikk vi marble. Ja, dekorasjonsgreier det også. That's ok. Da skal vi lage lava. Ok. Da vet jeg om en ting jeg må gjøre. Jeg må faktisk ta ned denne. For denne her har jeg... Dette her er faktisk bare noe jeg har sett på YouTube. I forhold til den biten her. Så jeg tror faktisk at jeg skal fjerne den. Så skal vi sette ovnen der. Og så setter vi den oppå der. Var det sånn jeg gjorde? Jeg tror det var det. Men tingen her da, det er jo at vi trenger... vi trenger stein. We need some rocks. For å få laget til den lavaen, så må vi ha stein oppi der. Dette her får ikke vi gjort noe med enda. Ja, så det er egentlig bare disse questene her igjen nå. Så vi kan gjøre sånn... off the bat, for å si det sånn. Vi kan vel kanskje lage den der nå, men det er ikke vits enda. Vi må ha lavaen. Og her får vi rocket fuel og reward bag. Rocket fuel bucket. Skal vi se hvor mye den koster den sibben da. Det var jo ikke så gale. Iron Nuggets, 4. Vet du hva, vi skal ta og lage den. Vi skal lage et automatisk sib. Skal vi se, vi må ha da en sand. Ikke bare det? Jo. Så skal vi ha... Nei, vi har jo det her. Nuggets. Nede. Sånn. Den der og den der. Yeah. Got it. Nice. Så hvis vi setter den her borte nå. Jeg vet ikke om jeg kan sive gjennom den automatisk. Altså. Jeg tror den må ha. En generator. Så her kan vi liksom putte inn i sticks nå for eksempel. Da skal den fylle opp her med RF, ja. Stemmer. Vil det funke med den? Turbine generator. Burn time 20.000. Wow. Ok, så vi skal bare la den ligge enn så lenge. Vi putter den oppi der. Disse skal dit. Matkist har ikke vi laget til. Ja, vi sjekker revolverbaggen først. En... ok. En tank med rocket fuel.
Så her er jo 16 bytte med Rocket Fuel, faktisk. Nice. Jeg har litt eple der, ja. Hvordan skal vi gjøre dette her nå, da? Jeg må ha noe annet enn turf. Jeg må faktisk ha dirt. Jeg må mene dirt. Så... Her var det egentlig fryktelig masse stone. Det er dirt der, da. Kanskje vi bare skal... Hvis jeg miner meg inn her. Jeg lager tre brei gang. Vi trenger uansett mer av det her for å kunne sifte det også. Så får vi bare mine litt her. 1, 2, 3. Jeg har tre imellom hver torch. Jeg følte det var en grei måte å gjøre på i forhold til lys. For jeg lyser ikke så masse opp disse her glowstone torches som vanlige torches. Jeg har faktisk ikke sjekket hva radius de har. Men, ja. De har litt mindre radius, rett og slett. Ok, her er... Jeg tror jeg skal litt lenger bort. Jeg lurer på om jeg skal lage til en gang ned ifra toppen av. Se om jeg kanskje treffer her. Hvis jeg nå miner meg opp. Jeg skal ha en inn her. Sånn at jeg kan lage trappetrinn opp igjen her. Men 1, 2, 3. Og så der, ja. Fett! Da ble det riktig. Kult. Jeg tenkte ikke på det. Skal vi se, vi må ha det sånn da. Siden vi skal ha trappetrinn her, så må det være 4 høyt. Siden her kommer mer opp på toppen, skal jeg si. Jeg tror vi treffer ganske bra. Der er jo tønnene, så... Det er vel ikke det verste vi kunne ha gjort det her. Ikke det hele tatt. Det var perfekt. Nice. Perfekt da. Ok, da har vi 52 dirt. Som vi skal ta og hive i den her. Så skal det få stå og godgjøre seg. Jeg tenker, vet du hva, vi skal prøve... Skal se om denne her går inn i her. Det gjør ikke han. Han vil ikke inn der. Pokker. Greit. Da må vi ha en annen ting. Skal vi ta den block of coalen her? For nå har denne her en intern buffer på 100.000. Denne her har en intern buffer på ganske masse, tror jeg. Så jeg tror vi fyrer denne inn i. 20 RF per tikk. Vi kan kjøre upgrade slots her. Men jeg er ganske sikker på... Sånn som jeg husker det, så er det ganske dyrt å lage til noe. Så da kan dette her forstå og godgjøre seg enn så lenge. Men da er det vel egentlig ikke så mye mer jeg kan gjøre nå. Frem til vi har litt... Jo, jeg kan ta... Skal vi ta marble stairs? Det kan vi gjøre. Det er sånn vi... Og så lage til trappa her. Har vi en fin plass å gå opp her. Det er jo bra. Så har jeg egentlig litt lyst til å kanskje jevne ut dette her også. Eller... Jeg har egentlig lyst til det. For det jeg har lyst til å gjøre, det er at når jeg får nok gras, så har jeg lyst til å legge i det nivået her. Legge gras i det nivået her, rett og slett. Jeg tror det blir bra. Men det vi kan gjøre, vi kan, hvis vi putter disse to steinene der oppi,
Så er det vel ingenting her vi trenger oss å steike nå. Så det får bare vente enn så lenge. Vi kan ha litt lange stairs her også. Sånn, slipper vi for å hoppe som også. Så det funker jo bra. Men rett og slett så tror jeg jeg skal ta og bare få sive gjennom dette her greiene her. Forhåpentligvis så gjerne seg selv. Så da ser jeg dere egentlig til neste episode. Neste fredag. Så dere får ha en god helg. Og så fortsatt god adventstid. Og så må dere ha en fortreffelig kveld videre også. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!